begynte en morgen i dusjen. Min kone Turi, som jeg kaller Tusjen, ropte: Larsjern, har du bestilt drosjen? For hun skulle til verksted med Porschen. Hun kan ikke kjøre Porschen uten å krasjen. Nei, Tusjen, sa jeg, jeg tar mersjen. Ja, men Larsjern, sa Tusjen, du er børsten. Publik i børsten har litt sjampis mot tørsten. Tusjen, som er hekta på fersen, kaller dashbordet i mersjen for dashen. Jeg satt meg inn og smersa inn reversen, men så ble det kontroll, fytte fersen. Jeg bløsja og slo ned kalasjen, men da røsja en politi mot mersjen. Jeg sa det er råknæsjt med kiser i forsen, men jeg har vognkortet til mersjen i Porschen. Jeg sa, hør her konstabel, jeg har dårlig tid. Du ser klokka er snart 11, jeg skulle vært et sted klokka 9. Jeg ser trafikken her er ganske stor. Det var råknæsjt å veksle noen ord. Hvis du snakker mer, så ring på mitt kontor. Eller ta med en kjæreste og kom opp der jeg bor. Han sa, de har drukket, du Larsjern. Jeg ble knusktørr i hersen, fy farsjern. Men så ba han om nøkla til mersjen. Da sa jeg, dø, ro deg ned litt av bæsjen. Jeg kan ikke gå fra en mersj midt i busjen. Ålreit, sa han, da får de pushen. Pushe mersjen, da ryker jo kløtsjen. Ålreit, sa han, så får de labli og touchen. Jeg måtte ringe efter Tusjen og Porschen. Men Tusjen sto og brøsja på storsen. Ta en drosje, du Larsjern, sa Tusjen. Nei, men Tusjen, sa jeg, ikke vær gusjen. Dessuten ligger cashen i Porschen. Ålreit, sa jeg, så stamp mersjen hos drosjen. Så nå vil jeg skilles fra Tusjen, etter den kommersen med han bæsjen i busjen.